Du har kanskje hørt om Ludvigsen-utvalget. Det ble satt ned for å fornye fagene i norsk skole, slik at norsk skole var rustet for fremtiden. Resultatene av Ludvigsen-utvalget sine uttalelser, det finner du i Stortingsmelding 28. Og en av de mest kjente begrepene, det er dybdelæring. Men det er ikke alle helt som forstår hva begrepet dybdelæring er, og det er det vi skal prøve å gi deg en utdypende forståelse av i denne videoen. Dette er en modell som ofte blir brukt i forhold til å skulle forklare dybdelæring, og da blir den ofte sett i forhold til overflatelæring. Hvis en lærer ser på kolonnen til høyre her, så er det vel ikke mange som sier at dette ønsker jeg i mitt klasserom, og så sier man, ja, nei, jeg vil ha dybdelæring, jeg. Men det er en liten misforståelse, for vi kan ikke klare oss bare med dybdelæring. Vi er nødt til å ha litt begrepsinnlærelse og sånne ting som man får i overflatelæring. Så saken er egentlig ja takk begge deler. Vi må drive med begge deler i en kombinasjon. En annen misforståelse, det er at dybdelæring er spesialisering. Dybdelæring handler om at elevene gradvis utvikler en forståelse av begreper, metoder og ser sammenhenger innenfor et fagområde. De skal altså ikke bli superekspert innenfor et spesifikt del av et fagområde, men de skal kunne utvikle kunnskapen sin i tilegningen. Eleven skal ikke bare kunne gjengi, altså pugge seg til kunnskap, men den skal kunne bruke det man har lært i nye sammenhenger, også på tvers av fag. Eleven skal kunne lære å analysere, reflektere over egen læring. Og den skal aktivt delta i egen læringsprosess. Det betyr i praksis at i stedet for å høre på, så skal de faktisk gjøre noe. Dette er typiske elementer i dybdelæring. Her er ting som bør være med når du setter sammen din undervisningspraksis. Oppgaver knyttet til problemløsning og stille spørsmål er sentralt. Dette må være kreativ og tenke utenfor boksen, og gjerne lage ting og forklaringer som ikke finnes i virkeligheten, men som man rett og slett må finne opp. Selvregulering, det å lære seg om hvordan en selv fungerer og hvordan man lærer, er en viktig sak å reflektere over egen læring. Det kan man blant annet gjøre gjennom egenvurdering, typ i slutten av læringsaktiviteter, der eleven må si til seg selv, hva er det egentlig jeg har lært i dag? Ludvigsen-utvalget, de legger mye vekt på samarbeid og samarbeidslæring, og de vil jo egentlig ha dette inn som en basisferdighet, dette med at for å fungere i fremtidens samfunn, så må du ha samarbeidskompetanse. Og det leder vi oss over til kommunikasjon, det på en god måte å kommunisere med andre, både muntlig og skriftlig. Tidligere så forholdt man seg i stor grad til læreboka. Nå er det sånn at elevene ofte må forholde seg til multiple kilder på internett. Det er altså ikke én kilde de skal hente kunnskap for, og derfor trenger de informasjonskompetanse. De må stille kritiske spørsmål i forhold til det de finner på internett. Og kritisk refleksjon er jo et annet av disse hovedtemaene. At man ikke uten videre svelger og tar for en god fisk det som står på en internettside, eller kanskje rett og slett det læreren presenterer. Nå vet jeg ikke hvordan din undervisningspraksis er, men for de fleste av oss så handler dybdelæring om å forandre undervisningspraksis. De fleste av oss, de må ha mer elevaktive læringsmetoder der elevene er aktive i læringsprosessen. Dybdelæring, det handler om å stille de gode spørsmålene. Men hjernen vår, den er konstruert sånn at i utgangspunktet så er den jo ute etter raske svar. Men hvis vi gir den litt mer tid, så kanskje den finner det riktige svarene. Et eksempel. Du har en tennisball som koster 1 krone. En tennisracket
Den koster 9 kroner mer. Så hvor mye må du betale til sammen? Hvis du lar hjernen jobbe raskt, så tenker den sannsynligvis 10 kroner. Men hvis du lar den jobbe litt lengre og tenke over det, så er faktisk svaret 11 kroner. Hvor lang tid lar du elevene få på å svare på dine spørsmål? Gir du dem nok tid? Eller er du utålmodig og svarer ofte selv på spørsmålene? Mange lærere går raskt videre når de har fått det riktige svaret. Men bruker du tid i sånne sammenhenger til å stille utdypende spørsmål for å sikre at elevene har forstått det vi snakker om? Du må stille spørsmål som sikrer at faktisk eleven sitter med den kunnskapen de skal ha. Vi må sikre at kvaliteten på læringen er på plass. Videre i denne modulen skal vi prøve å gi deg et par praktiske eksempler på hvordan du jobber videre med dybdelæring i din egen undervisning.